Nå skal vi se på litt mer, eller vi skal se litt mer på forskjellen mellom KJ og SKJ. Så her er det en liten liste hvor du kan se og høre forskjellen. Jeg leser KJ-ordene først, SKJ-ordene etterpå, og etterpå skal jeg sammenligne litt. KJ. Kjære. Kjøpe. Kjøre. Kjole. Kjære, kjøpe, kjøre, kjole. Og nå leser vi SKJ-ordene. Kjære, skjønne, skjegg, skjema. Nå skal jeg lese begge, eller jeg leser ett ord fra KJ og ett ord fra SKJ. Kjære, skjære. Kjære, skjære. These words might sound very similar to you. But kjære, the first word, means dear. Or kjære venn, dear friend, kjære. Og kjære, the other one, SKJ, kjære, means to cut. Så å kjære er et verb, og kjære means dear. Å kjøpe, skjønne. Kjøre, skjegg. Kjole, skjema. Yeah, so they might sound similar, and I'm fully aware of that, but here are the differences.